flink gutt-strategien har jeg vel hatt med meg så lenge jeg kan huske. Og så har det vært ekstremt godt å gjemme seg bak og søke trøst i det da. Hvis det har stormet på andre kanter. Grunnen til at jeg opptatt av å være flink jo fordi jeg har hatt fravær av en farsfigur da, i oppveksten, som har gjort at det kanskje et eller annet savn inni meg som jeg må finne andre steder. Og for meg så har det naturlige utløpet blitt scenen. Da. Får du frem disse følelsene i sangen? Ja, det går an å vokse opp og på en måte vokse opp i gåstein uten en far. Ja. Og bryte rekka. Ja, bryte mønstre for dårlig... Ja, og være god pappa. Hvis man har hatt vanskelig forhold til foreldrene sine, så er det veldig... Letteste måten å slippe unna det er jo å ikke bli foreldre selv. Slipp man å tenke på familierelasjoner da, i fremtiden. Vi var veldig lenge usikre på om vi skulle ha barn. Veldig lenge var vi ganske sikre på at vi ikke skulle ha det. Men jeg er så evig takknemlig for at vi tok et annet valg enn det. Låta betyr jo ekstremt mye for meg, fordi den handler om datteren min. Jeg vil så inderlig være alt det jeg ikke hadde. Det vil jeg være for henne. Mange foreldre er ikke flinke til å si til barna sine hvor glad de er i dem, hvor spesielt det er for dem. Ja. Du roper det på det høyeste fjellet vi har i Norge, ut til henne. Så hun kan aldri da tvile på at hennes pappa er glad i henne. Da. For det har du sagt til alle. Ja. Jeg tror jo at jeg må mer enn noen gang unngå å gå inn i rollen. Unngå å gjemme meg bak maska. Og bare være. Være litt ekte for en gangs skyld. Jeg hadde aldri turt dette for 10 år siden.